hurting me. Now it's history. I've played all my cards, and that's what you've done too. Nothing more to say, no more ace to play. Konkurranseinstinkt og the winner takes it all og så videre og så videre. Fikk du noen minner tilbake igjen til West End nå, eller? Ja, veldig, men da sto jeg bak scenen og hørte på hun som spilte mora mi synge den og bare, ja. Ikke jeg kunne få den sangen. For den sangen sang jo ikke Sophie. Nei, men den det jo en av verdens beste låter. Og det treffer jo mange som har erfart kjærlighetssorg og det å bli forlatt og ja, det å få synge den med den her fantastiske gjengen. Hør nå hvor vakker ja, de synger. Ja, de ser så flott ut og det ene og det andre. Men du, hvor mange forestillinger var det du gjorde med ABBA? Ja, vi spilte jo 8 show i uka, 6 dager i uka i et år, og det var rundt 400 forestillinger. Men du litt lei ABBA nå da, eller? Nei, jeg elsker ABBA. Jeg blir aldri lei ABBA. Okay. Hvem som blir lei ABBA? Nei, det kan du si. Dere ikke lei ABBA heller. Fornøyd med solisten deres? Ok, vil du støtte dette koret, så vet du hva du skal gjøre. Du taster tallet 1 til 26400, eller ringer 829 49 101.